Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før du hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned i bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak i flyet, skal du dra håndtaket i bilens retning. Evakueringsskli vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så i håndtaket på toppen av sklien. Forlat flyet med armene i kryss over brystet og hopp ut i en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil nødlys på gulvet i midtgangen vise vei til samtlige nødutganger. Det er en flytevest under ditt sette. Ved en eventuell nødlanding på vann, ta flytevesten ut av emballasjen og dra den.